Nei, men høy, sånn du kom. Nei, jeg er ikke syk eller noe. Og det var bare sånn rar slutt, la begynnelse, så jeg hadde lyst til å lage. Men, nei, men det er sånn du, velkommen tilbake til Mathias spiller Pokémon Emerald Rød. Eller hvordan disse kineserne ville sagt Emerald. Eller, de ville jo ikke satt det på den måten, de ville sagt det uten eller noe. Og det, mener jeg å tro. Tropius, ja, det er sant. Nei, jeg stemmer fortsatt for å ha Swallow som min trofaste, eller Hedvig da, som min trofaste flyvekompanjon. Så nei takk, Antropus. Nei, jeg har brukt deg en tidligere gang da, så jeg hadde ikke sagt nei til å bruke deg igjen en fremtidig gang, men akkurat nå så sier jeg nei takk. Cave called the Cave of Fortune. Okay. People rumor that the spirits of Pokemon are revived there. Cool, something like that. And to really happen? Possibly. Men hvorfor har du så mange Wingulls inne i huset ditt? Seriøst. Ikke mening det. Men vet du, det gir ikke mening at du skal ha så mange Wingulls i huset ditt. Men hun har det likevel. Skal vi se. Hvordan var det jeg brukte den der biken min igjen? Har jeg registrert den i det hele tatt? Må ikke bare skelett, ja. Og hvilken var det jeg satt til skelett igjen? Nå er det jeg som har dårlig memory her. Skal jeg tilbake, ja. Der var det noen Team Aqua-personer. Look out, Judy. He is surprisingly boring. You bet. Hey, you, please don't go near the Weather Institute. Og sier du det? Nei, da skal jeg gå nær the Weather Institute. Mor og faren min skal reise og kjøpe sofa, så. På vei tilbake, jeg måtte bare si ha det til mamma og pappa. Nå skal vi inn til The Weather Institute. Og progresse historien, endelig. Så da setter jeg på klokka. Jeg tenkte bare bedre nå enn om vi, noe om jeg gjorde det i stedet når det bare var kamp, liksom. For da kunne jeg bare fast motion over det. Liksom, jeg skal prøve fast motion over de fleste kamper fra nå. Liksom, men siden det er historie akkurat nå, så kan vi history, så kan vi gjøre det. Nå skal vi gjøre noe. Vi gjør en litt avansert måte å heale Pokémon.
nummer på, fordi at vi har rett og slett ikke noe annet valg akkurat nå. What's a kid doing here? What's a kid doing here? Jeg kan sikkert ta en fast motion gjennom dette også. Ja, hvorfor ikke? Det er ikke sånne kjempespennende kamper og... Eller... jeg kan jo prate litt om en bok da, for så vidt, med navnet Sverdbæreren. For jeg har jo lest en liten bok i det siste. Kalt Sverdbæreren. Hvorfor? Hvorfor gudder du å løse boka, Mathias? Er det sikkert noen som spør? Jo, fordi skole og sånn. Hvor jeg hadde bokanmeldelse på skolen, og da må man lese bok. Man slipper ikke unna å lese bok når det er bokanmeldelse. Så ja, jeg har lest boka Sverdbæreren av Ragnheidur Gesdotter. Hvis det er noen som synes det var veldig rart navn, så er det fordi at det er islandsk. Og derfor hørtes det veldig rart ut. Baskal Center. Is it in the research? Ah, så da... Sjefen deres er interessert i researchen de gjør her på Værinstituttet. Kanskje vi kan finne Kristian Gislefoss her? Nei, det tror jeg ikke. Men, ja. Sverdbæreren, den var ganske så ok. Jeg har ikke lyst til å spoile den for noen. For den var ganske så... Den var ganske ok. Jeg har ikke så lyst til å spoile den, altså. Eller egentlig. Det er ikke i den meningen at den var kjempebra. Den var ok. Hva vil jeg si, men jeg har ikke lyst til å ødelegge. Ingen det får noen i tilfelle har, noen har lyst til å rett og slett se, nei, men det er lese boka. Og det kan jo være at det er noen som har lyst til å lese boka, for alt jeg vet. Vent litt om. Så ja. Så da skal jeg ikke prøve å ta fra dere retten til det. Bare går sånn kjapt innom disse kampene, men... jeg ga den en sterk 3'er, egentlig. Jeg var på vippen mellom 3 og 4, egentlig. Men så tok jeg den der... ordtaket til han Rune Fjell Olsen, som noen kjenner fra Level Up. Da, som nå har startet opp igjen på nytt, og sånn. Til de som lever under stein. Igjen litt sånn. Men de som lever under en stein... Nei. Glemte det. Kom til å tenke over at det passet ikke helt, da. Glem det. Men ja, uansett, når det gjelder Sverdbæreren, det er en OK-bok. Jeg driver fortsatt å holde på å lese den, fordi at jeg er ikke ferdig, og jeg vil gjerne bli ferdig med boka, liksom. Jeg har en del igjen av den å lese. You're going to meddle in Team Aqua's affairs? You're either absolutely fearless, simply ignorant, or both. Jeg tror nok jeg velger both, ja. You're so cute, you're disgusting. I'll put you down, kitty. Det var skikkelig noen bitch i stemmen jeg ga til henne, egentlig. Ok. Enten så fortjente hun det, eller så... Jeg er ikke sikker på hva jeg skal si, ja. Ja.
Jeg spør bare. Ok. Men jeg har en annen bok som jeg hører på også nå. Den femte bølgen. Eller Sperrbæret hører jeg ikke på, den leser jeg. Stor forskjell. Men ja, den femte bølgen. Oi. Å ja, det er sant. Karman har dark type. Ja, den femte bølgen er en sci. Five. En bok jeg kan lese litt. De andre har kommet fra et annet solsystem for å ta over planeten vår. Sånn typisk sci-fi akkurat der. Etter den første bølgen de sendte over jorda, var det bare mørke igjen. Etter den andre bølgen unnslapp bare de heldige. Og etter den tredje bølgen var det bare de uheldige som slapp unna. Dam, bam, dam! Så leser jeg ikke resten fordi at jeg har lyst til å live det på en sånn der dramatisk cliffhanger der, på en måte. Jeg syns det er en veldig spennende bok. Det er en Det har fort blitt en veldig bra bok for meg. Jeg har fort blitt veldig hekta på den boka, egentlig. Så jeg kommer til å høre på den videre uansett. Etterpå. Og da tenker jeg etter at jeg er ferdig med å filme det her og sånn. Ja, det gikk fort. It's bad enough if you have the magma. A blunder about, but now, oh, there's you. What makes you want to sniff around in our business anyway? Ja, hvorfor måtte du dytte meg bort på den måten der? Det var jo veldig disrespektfullt, synes jeg. We have a situation here. A team magma jo mob just passed the Weather Institute. They appear to be headed for Mount Pyre. Bum bum bum. What? We can't waste any more time. I'm here. We have to hurry to Mount Pyre too. Ah, team magma just you wait. Thanks. Thanks to you. We're safe. Men hva var det de var så interessert i av researchen deres, da? It might be a way of thanking you, but take this Pokemon. Okay. Receive the cast form. Den kommer jeg ikke til å bruke, så nei takk. Jeg veit med meg sjøl at cast form er en ganske så dårlig Pokemon, egentlig. Han måtte bare sperreveien, vet du. Men da har vi i hvert fall redda det væreinstituttet fra de onde. Fra de onde teamet Aqua. Så ja, da fortsetter vi videre med historien, vet du hva. Jeg tror det er det eneste valget vi har, egentlig. Jo takk, bare hyggelig. Nå er de borte her, så da kan vi fortsette videre her i hvert fall. Hvis noen lurer fordi at jeg Eller Nei, jeg er fast motion over det, kanskje. Eller Nei, jeg er fast motion ikke over Ja, samme det. Kan være det samme. Vi kan ta en kikk her, vi, og bare se litt her. Fordi at jeg har lyst til å bare se hvordan det ser ut. Level 8, det gidder jeg ikke.
Her er noe, skjønner jeg. Livdom, faktisk. Men det kan jo være brukbart. Jeg har et spørsmål jeg må spørre til dere som ser på. Er dere åpen for at jeg bytter ut noen få av Pokémon på teamet mitt? Ikke Ashoka, annerledes, men sånne som... nei, ikke... Jo, vi må kjøpe meg, vi må kjøpe meg. Hold on your toes, for dette her kommer kanskje til å bli en vanskelig kamp. Eller ikke? Hvis vi bruker Watergun på deg, så blir du borte veldig fort. Eller? Ja. Hvis vi bare tar en til. Så der kom Growwild da. Ja, da vet jeg hva vi skal gjøre. Da skal vi bare bytte over til Ignis. Men ja, et lite spørsmål. Er det noen av Pokémonene som dere gjerne ville likt å se om jeg bytter ut rundt på teamet? For jeg vet det er en del som jeg gjerne ville selv likt å bytte ut. Oi. Som sånn Ignis. Hvorfor? Jo, fordi at jeg er ikke sånn... Det er en god del av Pokémonene, men jeg ikke er sånn kjempeglad i egentlig. Rex og Signe og Ignis er to av dem, og så har jeg jo tenkt å skaffe meg en annen på noe man senere, nemlig en Absol, faktisk. Så det kan jo bli spennende. Vi vant faktisk. HM02. Det er Fly. Men vet du hva? Ja. Det var det jeg tippet, skjønner du, at vi måtte... Og så er det Scott igjen, da. Ja... Da tror jeg mobilen vi ser for ferdig, vi får bare gjøre oss ferdig med den snakkeboblen her da, men jeg er jo fast motion og bittelitt da, så... Men ja, nå spurte jeg om vi skulle ta Fortress, og det skal vi, Fortress Gym, det skal vi jo selvfølgelig. Men det blir nok i neste episode eller noe, og da, og... Det jeg skulle til å spørre om før jeg kom, var om det er noen Pokémon som dere vil at jeg skal bytte ut, rett og slett. Jeg har noen forslag om at det kan være Signy, det var feil. Ignis, eller... Ignis, eller... Vår Pokémon kalt... Pokémon. Vår kalt... Meld meg egentlig ikke vår, men jeg har kalt Rex. Jeg har litt lyst til å bytte ut. Hvis jeg ikke får noe svar, så skal jeg heller bare ta det i egne hender. Og så bestemmer jeg det selv, fordi at det er ikke så stor kanal. All her, akkurat. Så jeg kan også ta mine egne bestemmelser om forskjellige ting, synes jeg.
Så ja, jeg tror vi skal si takk for nå, takk for å se på. Håper vi er med på neste episode, og ha det bra. Klarer vi å kjempe mot dem og vinne og blablabla? Følg med i neste episode.